Stopp. Ser du ut av det som vi ser, Tobias? Jeg ser det. Kan vi ta det her, tror du? Nei, jeg vet ikke. Oi, oi! De fant, de fant! Hvor er Per og Paul nå, da? De skulle vært med på at... Hva fant de nå, da? Skal vi spørre han, eller? Vi kan bare la han være fri. Skal han bare få lov til å gjøre sine egne saker? Ja, han kan få lov til det. Ja. Vi må vel gå videre, vi? Vi må videre. Ja, vi har en del ting vi skal gjøre, så... Ja, vi skal finne Kurt Abraham. Ja. Så vi bryr oss ikke om han der. Nei, bare går vi. Ja. Kom an. Kom igjen. Åh, så fin en katt. Åh, ja. Au! Hei, Taskeland. Hei, Per. Du, jeg fant en katt. Fant du en katt? Ja. Ok. Borte der. Åh, ja. Den der, ja. Men hva har du hjulpet du da, Per? Jeg heter ikke Per, jeg heter Pære. Per? Åh, ja, unnskyld, bror, jeg glemte at jeg heter Pære, jeg vet du. Ja. Men hvor har du vært der nå? Nei, nå har jeg vært til Lia der og jakta, liksom. Har du vært til jakta? Jeg har vært til jakta, ja. Hva har du jakta på? Jeg jakta en hjort borti der. Ok. Og så fant du ikke den først? Nei, så jeg trenger hjelp av deg til å flå den. Ja, men jeg kan hjelpe deg. Ja, kan du bli med meg? Ja, det kan jeg. Hei! Hei! Hvem er du da? Dette er Henriksen, og dette her er Tobias. Å, hei, Henriksen og Tobias. Hva gjør dere langs denne stien her da? Nei, vi er bare ute og lette etter personen vi. Han her, har du sett han? Nei, dessverre, jeg har ikke sett en mann der. Nei, ok. Men takk uansett, da. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Han er her. Jeg hører han. De er jo fakle, jeg har jo stått opp, jo. Ja, han gjør det. Åh, herregud! Åh! Åh, jeg må fise! Jeg må fise, og jeg må... Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Oi, jeg feis skikkelig! Åh, jeg feis av kona min fise, og min fise sammen. Jeg fise! Det er så herlig å få det ut! Det er herlig å få det ut, ja. Herlig å få det ut, ja. Ja, herlig. Vis meg fisen din. Ja, det er det med grunnen der. Hallo? Hei. Du, min gode mann, har du sett en fyr som heter Kurt Abraham i skogen her? Jeg har ikke sett Kurt Abraham her, nei. Ok. Nei, for vi prøver å lete etter han. Vi skjønner han forsvant i 1990, og nå er vi på en sånn... ekspedisjon for å lete etter den. Ja. Nei, du har ikke sett den, du, nei. Nei, dessverre. Hva heter du? Jeg heter for Petter Vikestad. Hei, Petter Vikestad. Hei. Hva du gjør her ute, du? Nå er jeg på vei til min mors kjærlighet, for hun har bursa i dag. Hun det er koselig, da. Ja, veldig koselig. Må jo tenke på dem eldre, vet du. Ja, må det. Ja. Nei, men takk allikevel, da. Så vi håper at vi finner den, og så får du ha en fortsatt god dag videre. Jo, takk det samme. Ok. Ha det bra. Ha det bra. Henning. Morgen. Hva? Hvor er det blitt av Henriksen? Henriksen! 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 Hei! Hei! Oi! Hei! Oi! Hei!
Oi. Henriksen! Henriksen! Hvem er du? Jeg er tilskjortegutten. Åh? Ja. Ok. Har du sett dette Henriksen her plass? Har du sett han? Henriksen? Ja, har du sett den som heter Henriksen gå forbi her? Nei, jeg har dessverre ikke sett en fyr som heter Henriksen gå forbi her, nei. Ok. Du har ikke det, han? Nei. Jeg samler bare på t-skjorter. Ja, det var da visst et vanlig mange t-skjorter du hadde på deg. Ja, jeg er glad i t-skjorter, ikke? Nei, jeg ser det. Ja. Hvorfor har du på deg mange t-skjorter? Nei, for da føler jeg at jeg blir god og varm. Men det er jo sommer nå, da. Ja, men shit, det er jo... Det er godt å ha på seg, fordi... Men du ser sikkert det at jeg har tatt med deg litt feil. Ja, jeg ser det. Du vet hvorfor? Ja vel, ok. Det er fordi at jeg skulle prøve å gjøre noe nytt. Være litt kreativ. Kreativ, ja. Ok. Ja. Ja. Men jeg måtte faktisk gå videre faktisk for å finne Henriksen. Så ha en fortsatt fin dag videre. Nei, må du gå litt videre. Jeg må ha det bra. Ha det, ja. Ha det. En t-skjorte. Enda en til. Du må ta den på meg. Åja, jeg synes du skal kjeft med meg. Ja, jeg skal bare gå i kjennet. Hvor kan Henriksen være? Henriksen må være her. Men hvor kan Henriksen være? Hallo? Hei, du. Er du et ekorn? Hallo? Ja, jeg er et ekorn. Hva er du styrer med? Hvorfor spionerer du på meg? Jeg spionerer ikke på deg. Det er ingen her. Men altså, hva er du styrer med? Hvorfor, hva er det med deg? Hva det er? Ikke noe, ikke noe. Hvorfor ser du på meg? Jeg har ikke sett på deg. Det virker sånn at du ser på meg. Ja, nå ja. Men det står ikke på det sted. Har du sett detektiv Henriksen? Nei. Er du sikker på det? Ja, jeg har ikke sett noen detektiv Henriksen i. Ok, jeg bare lurte, men jeg er bare litt oppgitt av at du ser på meg, ikke sant? Ja, men de snakker jo til deg. De må jo se på det da. Og hva i alle dager er det du har på det? Det her? Ja. Det er ikke noe. At du ser som en fange? Det er ikke noe fange. Jo. Nei. Jo. Nei, ikke bry deg om det her. Det var noe jeg fikk gratis på eBay. eBay? Ja. Ja vel. eBay. Ja, ja, eBay. Ja vel. Det er ikke noe fange som har rømt i. Nei. Du er snill, altså? Ja. Er du det? Ja, jeg er en snill fyr. Kors på halsen, æresord, jeg lover det. Ok. Ja. Men nå må jeg gå videre. Jeg har ikke tid til å bruke tiden min på det. Ja, det. Så vi snakkes. Ja, ha det bra da. Ha det. Så hvem i all verden er det som har mistet capsen sin da? Det er et godt spørsmål. Men la oss gå videre. Ja. Tobias! Henriksen! Hvem er du? Hei, dere. Jeg er Herman Trestokk, og jeg ser på dere nå. Jeg er bak her, vet du. Og jeg synes det er artig å se på dere. Men hva kan jeg hjelpe dere med? Ja vel, så du heter Herman Trestokk.
Du, Trestokk, du, vi lurer på en ting, vi. Har du sett denne karen her? Han heter for Kurt Abraham. Vi leter etter han. Hæ? Om jeg har sett Kurt Abraham? Nei, jeg har ikke sett Kurt Abraham. Jeg har ikke sett den personen der. Jeg vet ikke hvem det der er. Men nå må jeg fortsette videre, folkens. Jeg må bort i skauen her og gjøre fra meg, så... Ciao! Ja. Skal vi gå videre? Vi får bare gå videre og lete. Ja, vi får gjøre det. Oi, det var litt humpet her. Ja, det var visst det. Kongelig. Au! Hvorfor kastet du den på meg da, Tobias? Jeg synes det var moro. Moro, du. Ja, men jeg synes det var moro. Tobias, se. En grevlinghull eller noe? En grevlinghull? Ja. Ta en titt inn i den. Er det noen som bor her? Hallo? Er det noen her? Jeg virker i hvert fall veldig forlatt, da. Jeg kan ikke se noe her. Jeg er sikkert ikke hjemme, da. Sikkert ikke. Nei. Fortsett litt der. Ja. Du, vi skal bare gå videre der, ikke vi? Ja, jeg tror det. Så går vi rundt. Ja. Oi, vær forsiktig. Ja. Hvilken retning nå? Nei, vi kan gå her. Ok. Enda en grevlinghule. Oi. Enda en grevlinghule? Ja. Virkelig? Ja. Men Tobias, jeg tror det blir sånn. Hallo! Er det noen her? Hallo! Skal vi inn der igjen nå? Ja. Du. Vent nå litt. Jeg har gått i kirkel, jo. Hvor stømmer det? Du tok oss med bare i ring. Du sa vi skulle gå der. Altså, nå er jeg f***ing med deg. Det synes jeg er så jævlig dumt av det. Og så gjør sånn sånn det her. Hvis du ikke slutter med den banningen din nå, så tror jeg O-Entertainment ikke vil ha denne serien lenger. Og for alt jeg vet, så kan du heller se gå til Men du er sjukk i huet for det. Nei, Tobias. Det var ikke meningen å bli så sint. Vi skal fikse opp i dette her, vi, Tobias. Vi skal finne Kurt Abraham. Ok? Mm. Det var ikke meningen å skrike sånn til det. Mm. Du kunne ikke vite dette, du. Partnere. Partnere. Tobias, se der!
Tobias? Ja? Tror du at det er noen andre her? Hæ, er det noen her? Er det jegere? Få meg bort herfra, få meg bort herfra. Få meg bort herfra. Tobias, ut av. Soveposen da. Få meg bort herfra. Få meg bort herfra. Ja. Få meg bort herfra. Bort herfra. Jeg må få soveposen. Gå ut av, ta på skoene nå. Å ja. Ok, Henriksen, er du klar til å ferdes videre i skauen? Ja, jeg er det. La oss komme oss vekk herfra fra denne skumle plassen her. Ja, la oss gjøre det, Henriksen. Ja. Vær så god, du skal få lede han. Ja, kom an. Vi går her. Nå igjen. La oss komme oss fort vekk herfra. Ja, la oss gjøre det. Kan jeg være? En ekte pistol. Ta det sekken. Ta den klokka. Kom igjen! Yes. Litt av en type.